kikke på den etterpå her i teltet, og den som har kjørt best drag skal til og med få en. Ok, Oskar, du klar? Da dropper du inn, Oskar. Oi, oi, oi. Gap to 50-50. Og Mats er der. Det er kult kjøring. Og der traff han faktisk. One footed 50-50. Følg med nå. Yes! Dødsbra. I morgen er det Salomon Gibran Academy. Så gjør han det. Over til en nydelig backside ener. Ja. Yep. Han får en drikkul Huawei. Det er bra. Ja, det er bra. Bra, ja. Winner! Er det noen som har lyst til å utfordre Vegard her på for en dyrtur? Du får kikke på den. Skal få den i boksen.